Hei, da skal jeg vise dere 5 ulike frisyrer som dere kan bruke på skolen. For jeg vet hvor plagsomt det er når håret alltid detter ned i fjeset når du skal skrive en oppgave eller hva det nå enn gjør på skolen. Så her er da 5 hårfrisyrer, og jeg håper dere liker det, så da bare begynner vi. Jeg starter med å børste håret mitt, sånn at det ikke er noen floker igjen. For snart skal jeg krølle håret mitt, for jeg liker disse frisyrene best med krøller, men de funker fint uten. Så setter jeg krølltangen min på 200 grader. Jeg deler opp håret mitt i forskjellige seksjoner, sånn at det blir lettere for meg å krølle håret mitt, og så setter jeg det opp med en klype. Jeg bruker hansken som følger med, og så tar jeg bare små seksjoner og tar det rundt krølltangen. Ja, sånn det blir litt sånn. Så bare fortsetter jeg med å gjøre det. Nede med seksjonene nærmest nakken. Så gjør jeg det samme på andre siden. Så setter jeg krøllen i en strikk bak i nakken mens jeg fortsetter med de neste delen av håret da. Så krøller jeg det også. Så fortsetter jeg med å krølle det øverste laget med hår, men jeg trenger egentlig ikke å krølle panneluggen, for den kommer jeg uansett til å ta til sides. Men det valgte jeg da å gjøre. Så styler jeg krøllene sånn at de blir mer bølgete. Den første frisyren kan jeg på fra før. Det eneste jeg gjør er at jeg tar 2 små deler og tvinner de. Jeg velger å ta dem på andre siden skyld nå. Tvinner de, og så tar jeg den fremmerste biten, så tar jeg litt mer og mer hår for hver gang jeg tvinner rundt. Så fortsetter jeg å tvinne til jeg er fornøyd med hvor langt jeg har kommet, som er omtrent i nærheten av øret da. Så drar jeg litt i den tvinnen, for å si det sånn, sånn at den får litt mer volum i seg og blir litt større. Så tar jeg noen fliseklemmer og fester denne tvinnefletta. Så tar jeg litt hår og prøver da å dekke fliseklemmene, sånn at det ikke synes så godt. Og det er det. Den andre frisyren begynner jeg da med å ta 3 seksjoner helt fremmest med pannen, og begynner å pariserflette bakover, eller franskflette som jeg kaller det. Og for de som ikke kan franskflette eller pariserflette, så finnes det flere YouTube-videoer hvordan du gjør det. Så du fletter bare vanlig, og så tar du med mer hår for hver gang du fletter da, på yttersidene. Og jeg fortsetter med å flette bakover helt til jeg kommer bak på hodet. Så når jeg kommer opp i omtrent sånn hestehalehøyde som jeg liker, så tar jeg opp resten av håret og samler det i en hestehale og fester det da med en strikk. Så separerer jeg krøllene litt, siden at de fikler seg veldig sammen, for håret mitt blir veldig flokt akkurat der, som dere helt sikkert ser. Så løsner jeg litt på fletta oppe, sånn at den ikke skal være helt sånn stram, og så tar jeg litt hår fremme for å ramme inn ansiktet. Og her tok jeg litt mye, så det bare tar jeg i flisklemma og
tar opp igjen. Så tar jeg litt hår fra hestehalen, ikke så mye, og tar det rundt hårstrikken, sånn at den ikke skal synes. Så fester jeg den med fliseklemmer på begge sider av hestehalen. Og det var den frisyren. Håper dere likte den like godt som det jeg gjør, for jeg synes den er superfin. Den neste frisyren er ganske lik den forrige, så du tar bare litt hår fra lyggen, og så begynner du å flette sånn pariserflette bak gjennom. Så når jeg har kommet et stykke bak, så fletter jeg nedover, men jeg tar litt hår med meg på vei nedover, sånn at det ikke stikker ut så mye. Så fletter jeg bare helt vanlig nedover, helt til enden. Så fester jeg enden med en strikk. Så tar jeg og løsner litt på fletta, sånn at den skal bli litt tjukkere og litt løsere, sånn at den ikke blir så stram, sånn at den blir litt mer avslappende. Dette er bare hvis det er nødvendig. Så tok jeg en fliseklemmer der det begynte å gå skrå nedover, eller to, sånn at det fester seg inn til hodet skikkelig. Og that's it. Håper dere likte denne hårfrisyren nå. Denne frisyren er det nok den jeg har brukt mest av alle, og den enkleste. Så det eneste jeg gjør er at jeg tar kammen min og så bare greier sånn at det blir glatt, og at det ikke er bølgete fremme. Så deler jeg det da. Så dette er da hele lyggen min. Så tar jeg håret bak, og ja, tar og gjør det glatt og fint. Og så tvinner jeg den, pannelyggen min. Og dette er ikke sånn typisk bakbump da, fordi at jeg tar den litt på siden, sånn at det ikke skal bli så vanlig. Så bare fester jeg det med fliseklemmer. Og that's it. Det er nok det enkleste jeg vet om, og jeg liker denne frisyren utrolig godt. Den siste frisyren er nok den jeg liker aller best, og da tar du et hårbånd rundt hodet, bare rett oppå. Og så tar du bare setter hårbåndet sånn som du liker det, og så tar du litt hår og tvinner rundt hårbåndet. Så tar du litt og litt mer for hver gang du tvinner rundt. Så tvinner jeg rundt helt til jeg kommer til øret mitt. Så siste gang jeg tar det rundt, så tar jeg det ut fremme, og så bare tar jeg det i munnen da, for jeg skal gjøre noe bak. Så bak så ser du at håret er sånn, så da tar jeg alt håret over det hårbåndet da, så du ikke ser strikken. Så slipper jeg håret, og der mister jeg øredobben min, men bare ignorer det. Så justerer jeg litt på båndet, sånn at jeg tar håret over på andre siden. Og det var egentlig det. Håper dere likte hårfrisyrene. Håper dere likte videoen. Det var litt vanskelig å lage denne her. For jeg fikk litt problemer underveis, kameraet til bakken, hvis det er noen øredobber underveis, og så ja. Men hvis dere likte videoen, gi den en tommel opp, og subscribe til kanalen min, og det vil komme en ny video i neste uke. Og jeg beklager for at denne videoen kom litt senere opp enn planlagt. Men sånn er det nå, det traff til helga. Men da snakkes vi. Ha det!